Født og oppvokst på Brakstad her på Gjøa. Og Brakstad er jo det plassen som Olav Duun og har vokst opp sine i barndommen. Så det er jo litt artig å tenke på det. Jeg bestemte allerede da jeg var 14 år at jeg skulle flytte tilbake igjen. Det er altså Frode Bjørøy. Jeg driver på seglåter og lager segl og pressendinger i det daglige. I tillegg så driver jeg litt spikerproduksjon. Vi har startet opp en spikerfabrikk litt i det små nå, som vi håper at det skal bli mer av. Hvis jeg skal beskrive meg selv, det er jo veldig vanskelig, for jeg er jo som sagt veldig mye forskjellig. Jeg har jo drevet med mye forskjellige ting, og i dag også liker jeg å variere litt, både i forhold til arbeid, og i forhold til fritid og i forhold til andre ting også. Så jeg er jo litt sånn mange sysler. Jeg liker å bruke hendene mine, men jeg liker å bruke hodet. Så jeg vil jo kanskje, jeg vil kalle meg kanskje gjøbygd, da gjør jeg jo. Og jeg kaller meg jo håndverker. Nei, grunnen til at jeg flyttet tilbake til Gjøa, det var jo for at jeg har gårdsbruket på Brakstad her. Og så var det jo veldig mye på grunn av natur og omgivelsene her. Jeg likte jo å være ute i naturen, både i barndommen og i ungdommen. Så det var jo egentlig hovedgrunnen. Har ikke vært i naturforholdene her, så jeg har vel ikke flyttet tilbake hit. At du har det havet og lyset og har utmark og ja, litt god plass å bevege deg i. Det var liksom et viktig moment for både meg og Margrethe når vi flyttet tilbake hit. Når jeg vokste opp her, så var det jo en tur til Namsos. Det var jo en dagsreis, og det var ikke noe du gjorde så veldig ofte, noen få ganger i året. Og de ukependla jo, de som bodde på Gjøa. Så det var folk som bodde i vekka på en plass på Gjøa, og så reiste de hjem på Gjøa bare i helgen. Så nå dagpendler jo folk til Namsos og enda lenger. Men så har det jo vært en helt annen kultur. Det har jo vært mye mer tilflytting, både i Norge her og utenlandsk. Og det er jo, jeg har jo bidratt med det til at Margrethe er fra Nederland. Og det synes jeg er veldig positivt, at det blir et mer både flerkulturelt miljø og et mer variert miljø, både i forhold til arbeidsliv kanskje, og i forhold til det folket som bor her. Ja, når jeg tenker på Olav Duun, og når vi vokste opp så visste vi jo knapt hvem en Olav Duun var. Vi har hørt om en litt sånn, men det var ikke noe vi hadde noe forhold til. Så det var jo først når jeg ble voksen at jeg begynte å lese bøkene. Nå har jeg ikke lest alle bøkene, men jeg har lest en del av dem. Og da var det jo veldig lett å kjenne seg igjen i dette området her, og helt tydelig at han har tatt mye inspirasjon fra området her. Og da fikk du litt annet forhold til Olav Duun, og han kom jo mye nærmere deg. Så i dag så synes jeg det er veldig viktig at vi tar vare på å formidle det han har både skrevet og det naturskildringene han har. Så at vi bygger opp noe rundt Olav Duun på Gjøa, det tror jeg er en del av den næringsmulighetene vi har i forhold til reiseliv og i forhold til andre næringer som kan bruke Olav Duun som en litt merkevare.